But he seemed pretty sick. Can you come and see him, please? Hovedmålgruppa vår er Lisen, altså turnusleger, som de ble kalt for tidligere. De er de yngste legene i staben, de som nettopp har blitt uteksaminert. De fleste har selvfølgelig en jobb før, men det er kanskje første gang de må ta selvstendige avgjørelser. Og det er en skummel periode. De er redde for å gjøre noe feil. Så vi ønsker på den måten og den simuleringen å gjøre dem enda tryggere i den nye rolle som de har påtatt seg. Ja, det går ikke så bra. Det er litt sånn. Nei, hun datt bare i satt her. Hør sånn. Veldig annerledes. Ikke noe man gjør til vanlig. Men også interessant og spennende, og det føltes mye mer realistisk når man hadde de på enn å se på en PC-skjerm. Mm. Så du føler at du ble en del av akuttmottaket? Ja, akuttmottaket inni VR-brillene ser jo litt annerledes ut enn hva du gjør her. Men du føler på en måte at du blir dratt inn i det, og at det kjennes ganske virkelig ut da. Hvordan gikk det med pasienten? Den overlevde, og det er kanskje det viktigste.